Og velkommen til ny vlogg. Jeg og Stjerna sitter ut her på en stubbe foran utsikten vår. Grunnen til at vi ikke filmer inn for at det så dårlig lys inn, og vi har så gule vegger at det blir så dårlig. Så vi har tatt med oss lille Stjerna ut, og ja, hun synes ikke det her så artig, ser jeg. Men hun skjelver som en liten... Skal vi ta? Jeg tror kanskje dere skal ta. Skal du gå inn? Skal du være min? Ok, ha det, venner. Men det som vi skulle si i dag, og det som vi skal snakke om, er det som skal skje fremover, og planene for vloggen. Nå har jeg og Ola brukt uka her egentlig på å tenke litt på hva er det vi kan gjøre, hvordan skal vi gjøre ting, hva har vi lyst til, og vi har jo hatt noen diskusjoner på hva vi mener er utfordrende. Vi synes jo at det er vanskelig å finne nytt innhold, i hvert fall med tanke på at vi føler at vi er på de samme plassene. Når jeg er lagt i, for eksempel, så bor jeg så å si på det samme hotellrommet. Og da er det veldig vanskelig å filme det på en annen måte, i hvert fall det jeg føler. Likevel så har vi på en måte, hva skal jeg si, vi har på en måte funnet både positive ting og negative ting med å ha denne vloggen her. Og det positive tingene er jo at det er så mange som faktisk følger med. Og vi leser kommentarene, og setter jo veldig pris på alle de hyggelige kommentarene vi får. Og ikke minst at det er så mange som faktisk bryr seg. Så håper vi jo da, at det her er noe som vi, ja, på en måte kan gjøre som dere også. Noe dere setter pris på, det føler vi jo virkelig. Så etter å ha liksom konkludert litt frem og tilbake, og veid litt opp og for og imot, så har vi vel konkludert med at vi kommer til å fortsette å ha vlogg i 2020. Om vi fullfører hele året, det har vi fortsatt ikke bestemt oss for. Men vi har i hvert fall en plan om at vi skal prøve å nå fortsette ut sesongen, og så skal vi ta en ny vurdering når sesongen er ferdig på hva vi gjør. Det er egentlig mest fordi at vi nå føler jeg at vi går inn i en ganske spennende tid. Det er masse skirenn, det er mye spennende ting som skjer. Og det har jeg lyst til å vise dere. Og så tror jeg på en måte at vi sakte men sikkert skal prøve å endre... Vi skal ikke endre konseptet, men vi må på en måte prøve å endre litt måten vi filmer det på, litt måten vi formidler det på. Så det blir jo en utfordring til meg og Ola. Og så er jeg jo veldig spent på om vi faktisk klarer det, og om vi får det til. Det er jo utfordrende å filme alt vi gjør, men det kan jo at vi kommer mer sånn spesifikke ting, kanskje mer spesifikke ting som dere har lurt på, i forhold til om det er mat, om det er trening, om det er det ene eller det andre, så er det på en måte mulig for oss å, ja, hva skal jeg si, vise det på en, kanskje en litt annen måte, planlegge det litt mer. Nå har vi på en måte tatt veldig dag for dag, og det kommer vi nok sikkert til å gjøre, men at vi noen uker kanskje har planlagt det litt mer, at det kommer mer i sånne bolker da. Så det er egentlig det som er planen. Ola, vil du komme inn og si noe? Nei. Nei, Ola vil ikke komme inn og si noe. Så, ja, det er egentlig ikke så mye mer å si, annet at 2020 blir spennende. Vi har masse artig som vi har lyst til å vise dere. Blant annet så har vi et hus som står, ligger der. Vi har jo egentlig ikke filmet hvordan det ser ut innvendig. Kanskje vi skal gjøre det, og vise dere hvordan vi har det. Og så har jeg en del planer sammen med både min tante som er arkitekt i forhold til om det er noe vi kan gjøre, og så har vi en hytte som bygges som begynner å nærme seg ferdig, og det er veldig mye som skjer i 2020, og det er veldig mye som skjer nå de neste tida. Ikke minst er det mye skirenn, skitur 2020, World Cup hver eneste helg nå fram til vi er ferdig i mars. I slutten av mars skal jeg til Madrid, så det er masse spennende som skjer, og det har vi jo lyst til å vise dere, og vi har lyst til å filme det, og vi skal gjøre det så godt vi kan. Og så håper jeg jo bare at vi får det til, og det handler, det som skal sies da, det handler ingenting om motivasjonen for meg, Ola, for motivasjonen for å filme er absolutt. Det er vel mer det at vi føler at motivasjonen for å filme det samme, på nytt og på nytt, ikke helt er der. Og at vi synes det er utfordrende, og på en måte, vi synes det er vanskelig å finne nye ting å filme når dagene er så like som de har vært i de siste tre årene. Så det kan jo hende at det blir slutt på filming mellom semifinale og finale og kvartfinale og semifinale og det som er, men det håper jeg at dere tåler, og så skal jeg jo prøve å take med så mye på innsida som jeg klarer. Jeg føler jo at jeg har vært ganske flink til det nå, men kanskje enda mer, jeg vet ikke. Jeg skal i hvert fall gjøre så godt jeg kan. Vi skal prøve å lage et litt annet måte å filme på, og så er det nå bare å
si kjør 2020. Vi i gang. Jeg har allerede startet filmen neste ukes vlogg, så jeg bare gleder seg til. For i dag nemlig mandag, og dere ser jo den vloggen her i kveld. Og den kommer ut, og den filmes i dag. Så mandag 13. januar filmes den vloggen her, og dere ser den forhåpentligvis mandag 13. januar. Så det blir spennende. Nå skal jeg komme ut og få trent igjen. Jeg har trent en økt i dag. Jeg skal trene en økt til. Jeg har blitt frisk, jeg har blitt rask. Eller rask vet jeg ikke, men jeg har blitt frisk. Så jeg skal prøve å se om jeg klarer å være med og kjempe om verdenscupserien igjen. Det blir spennende. Så uka her skal vi til Novo Mesto. Så da er det bare å henge med, og så tror jeg vi setter på, kan jeg ikke få på litt sånn jubel her nå da? Sånn, okay. Ja, sånn jubel sånn. Men nå er vi ferdig. Nå er vi ferdig, for nå har vi gjort det alt for langt. Ja. Så, nei, det er gud. Så vi sier takk for uka her, gleder oss til å starte 2020 med dere alle sammen, og vi fortsetter vloggen ut sesongen, og så tar vi en ny oppsummering da. Så da er det bare å henge med, og så, en siste ting. Vi har jo en rød trøye og en gul trøye som vi må kjempe om. Vi har mistet begge to nå. Så nå må vi virkelig tilbake opp i ringene og få tilbake de trøyene. Så jeg tror det er det vi må jobbe for sammen nå. Og så blir det her bra, det er sånn. Tror ikke du det? Jeg tror det. Jeg tror det. Jeg håper. Vi skal i hvert fall gjøre det vi kan for at det blir så bra som overhovedet mulig. Og så må vi fortsatt si at vi synes det er veldig, veldig bra at folk gir tilbakemeldinger og kommentarer på hva dere synes. Fordi at det trenger vi. Vi trenger en måte å, jeg trenger på en måte noe feedback på hva er det vi gjør bra, og hva er det vi bør gjøre bedre. Det er det jeg synes er vanskelig nå når vi har holdt på så lang tid, at det blir, du går der litt inn i det samme sporet som du alltid har gjort. Det er det vi skal ut av nå. Så nå skal vi tilbake til vlogg 2017. Og, nei, jeg er vel 2017. Hva da, vi startet? 2017. Og så skal vi gjøre det litt på nytt. Vi skal tilbake og prøve å leke oss litt, og se om vi kan finne noen nye måter å gjøre det på. Så det blir sikkert litt prøving og feiling, men prøving og feiling blir det. Men vi skal gjøre så godt vi kan. Og vi trenger tilbakemeldingen av dere. Så kjør 2020. Da sier vi bare kjør 2020, og gled dere til neste uke, for da er vi i gang med World Cup igjen! Woohoo! Bye bye.